jordbrukspolitikk. Ja. Du kan spørre meg om bilpolitikk eller andre ting, men ikke jordbrukspolitikk. Det er greit at du er fra Holmlia, men dette holder ikke. Jo, jo, jordbrukspolitikk. Det er ikke jordbrukspolitikk, det er matpolitikk. Nå snakker vi. Nordmenn er stadig mer opptatt av lokalt produsert mat. Mat produsert med omtanke for naturen og lite bruk av antibiotika. FN ser på antibiotikaresistens som en av verdens største helsetrusler. Senterpartiet tar dette på alvor. Norge er det landet i Europa med lavest forbruk av antibiotika. For å fortsette må vi ha et mangfoldig landbruk, både store og små bruk, og vi må ha landbruk i hele landet. Senterpartiet er den beste garantisten for lavt antibiotikaforbruk. Senterpartiet er garantisten for trygg norsk mat. Så trenger rein kylling, kylling. Trenger rein kylling i tikka masala også.